Taper. Nå er jeg på dugnad på Instagram. Vi er 6 stykker, vi har 12. Vi må jobbe dobbelt. Hei. Nei! Kanskje det er litt. Nei. Kan du gå og ri den elefanten der borte? Nå! Ja, da var vi her da. Var det sånn at du kom med? Ja. Hoppe ned, kanskje? Var det verdt det? Hør du noe, Andrea? Ja. Ja. Din jakke. Kjetil, hvor er du? Hallo! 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 Skal du ha kebab? Ja! Ja! Wooo! Ja! Barstad, forklar hva vi har gjort i dag. I dag har vi telt varer. Og nå? Skal vi spise kebab? Riktig. Hvor lenge har vi jobbet? 10 timer? 10 timer. Minst. Minst 10 timer. Jeg føler det er sånn 11-12. Chris, sleng kjettelen rundt. Kommer du hans da? Ja. Nå sitter vi, eller jeg sitter i baksetet. Nei, i bagasjerommet. Jeg ligger. Fordi vi skal få bussen kebab, og jeg kan ikke gå alene. Her er Andreas. Halla! Så... Chill her. Hello! Ok. Chill her. Jeg endret statusen min på Face. Sitter i bagasjen med Chris på vei til bussen. Ja, nå er det som dere ser to ledige plasser, men det har vi ikke fortalt Kjetil om, så han ligger fortsatt i bagasjerommet. Og blir slengt rundt. Litt mer, Chris. Jeg har noe å si til kamera. Nei, gjør det nå. Chris, gjør det nå. Hva faen er det så kalt? Ja, gjør det nå. We are always running for the thrill of it.